Hello. Missing someone. Love with all your heart. Jeg sitter og hører på Color Daddy. Ok, hallo alle sammen, og velkommen til en ny vlogg her på min kanal. I dag skal jeg ta tatueringen, og den ene bestemte meg til senest i går. Ok, I'm gonna tell you guys. Siden dere uansett kommer til å se det i denne vloggen, så tenker jeg at jeg skal vise dere hva jeg skal ta. Så, for det første, jeg føler sminken min i dag, ass. Det er liksom, the dance. Og jeg elsker the dance-bildet. Jeg elsker det, sånn som her, for eksempel. Og jeg tenkte å ha det der, så jeg tenkte å ha det her, liksom. Jeg er jo bare veldig glad i tatueringer som ikke... Jeg vet jeg har mange basic tatueringer også, sånn som den her for eksempel. Den tok jeg på grunn av kreftforeningen da, og rosa sløyfaksjon. Det var motiv som var ferdiglaget, og så kunne jeg betale 500 kroner som gikk til kreftforeningen og rosa sløyfe. Så for å ta en sånn. Disse her er også ganske basic når jeg tenker meg om. Men samtidig så ser det ut som et rart språk. De jeg har på fingrene, kall det basic. Den her er faen ikke basic, fordi det står clickbait for helvete. Den jeg har på siden her, mange har sånn. Jeg vet at veldig mange har akkurat den her, som jeg tok for 2 år siden. Den vet jeg at mange har, fordi ja, jeg har bare sett det i ettertid. Kan jeg begynne å kle av meg her da? Jeg vet også at mange har den streken her. For meg så synes jeg bare den var sykt fin, og for meg så betyr det equality, fordi det er et liketegn som bare går rundt hele her da. Den katta her, den har jeg ikke sett så mange har, egentlig, men jeg er veldig glad i den fordi jeg er veldig glad i katter, så det er på en måte greit. Den her har jeg ikke sett mange hatt i det hele tatt. Jeg tror ikke jeg har sett ett menneske hatt den som jeg, som liksom har vært i Norge og sånt. Også den her skriften Why Not. Nå har jeg jo tatueringer på resten av kroppen også. Men jeg har ikke sett så mange ha The Dance på seg, i hvert fall ikke av jenter. Jeg har sett noen gutter ha det, jeg vet ikke hvor jeg har sett det hen, men jeg har sett det hvertfall. Så nei, og den andre tatueringen jeg skal ta har jeg aldri sett noen har tatt før. Altså jeg har ikke sett ett jævla menneske ha den. Så hvis jeg ser noen har den i ettertid, så det er den her. Å fy faen, og den har jeg tenkt å ha på utsiden her et sted. Ikke sånn kjempesvær, men altså hvor fet er ikke den her? I'm in love. Så det betyr jo at denne videoen her er i samarbeid med Attitude Studio og Ink by Frank, fordi jeg tatuerer meg der og får det sponset. Jeg tenker nå jeg skal dra 11:30, jeg har time klokka 1, så jeg skal kjøre til Tønsberg da. Kommer ikke over sminka mi i dag, jeg synes den var sjukt sexy. I feel a little bit too cute, but siden han skal tatuere på armene, tenkte jeg det var jo kanskje like greit å ha på en måte en singlet. Milda skulle egentlig være med. Jeg vet ikke om det blir sånn, fordi hun testet seg for korona og har ikke fått svar. Derfor må hun være i karantene, så jævlig kjipt. Da får jeg kjøre inn alene, og hun skulle også tatuere seg, men det blir ikke sånn. Og etter morgen i dag, fy faen, jeg våkna opp med øyemigrene. Du vet, når man våkner opp, liksom åpner øynene første gang på morgenen, så hadde jeg øyemigrene da, ikke sant? Og det var jo så lenge det gikk. Altså det varte i halvtime time. Og jeg får så vondt i hodet av det, fordi jeg ser jo ikke noe. Det blir som at man på en måte har stirret på sola i 30 minutter i strekk, og så er du bare helt blendet, og ord forsvinner når du leser, og du føler deg bare helt ruset, for du greier ikke å fokusere, så øynene dine blir helt utslitt. I hvert fall, nå sitter jeg og babler, så vi snakkes egentlig når jeg skal dra. Du tror virkelig det kommer til å skile liksom på toppen der? Ja, hva tror du? Det skilte ikke når jeg gjorde min på det, man. Det var... Ja. Det er kjipt, da. Det gjorde det? Litt. Ja, da er jeg ferdig. See the sky, see the clouds amongst the sun. Har du noe fint? Nei, det er deilig ytter. Jeg kommer ikke over den syke huden nå. See the day for everything it could be. Stop treading on that snooze button, run.
Open your eyes and see everything it was and is and will be all at once. See the truth, don't hide from others' love. Bask inside that alarm clock bug. We metaphysical. I alone am 10 people on the blunt. It's a physical. You're always dying and your death has yet to come. Open your eyelids. Swear outside of this lucid dream will come a silence. So keep dreaming, babies, and stay woke. But keep scheming, babies. Oh shit, it's a tidal wave of iPads. And an alt-right pirate with an eye patch. And a libtard cyclops that won't shut up about his climax. A boy with daddy issues on a shock value tirade. On a cotton candy island with a native speaking. Oh my god. Nakendansen. Det var dødsfin. Få se på deg. Bør du fylle meg i dag, da er du selv med hånda. Bare jeg kunne stått I love bitches eller noe. But don't you love bitches? I love bitches, but det trenger ikke å stå der. Er du fornøyd med... Ja. Jeg elsker nakenfolk, Karina. The dance. Jeg føler de står der sånn... Hoka, tja. Skal jeg kalle den? Frank? Ja. Å, den var så fint. Tusen takk. Vær så god. Bare alle kundene ble like glad som det vi ble. Den ble dritkul. Og så hadde jeg... Her er de skrapene fra denne busken. Åja. Og så på innsida. Hva skal jeg nå? Eller vi? Tatuere meg. Jeg skal ta to prikker på fingeren til Katrin. Ja. Sånn som ti. Klart. Da er det egentlig bare å kose seg. Pleier du å holde på fingeren? Jeg pleier å holde med den andre armen. Sånn, ja. Jeg tar faktisk og løfter liksom fingeren og holder fingeren. Ja, sånn. Litt sånn komfortabel stilling. Du tror ikke det var nødvendig eller noe? Ta mer vann på den, og så vasker du skikkelig. Hvorfor gjør jeg det? Du har blitt lærling du nå, så er vi chiller nå. Er du prikk eller? Kjøper du? Jeg skjønner helt ikke. Ja, ja, ja. Du er ikke nødt. Det der var dypt. Det der var ikke dypt. Nei, holde stødig. Der ja, du er ikke ordentlig nødder. Der ja. Ja, men man blir litt sånn når man først gjør det. Litt sånn redd for at man går for dypt. Hvordan gjør du det? Det blir jo bare litt dypt. Ja, du må ta litt større. Du stikker den inn, ikke sant? Ja. Og så lager du en sånn minisirkel inni der. Åh, der er han. Der har jeg en prikk. Nice. Det der så dritbra ut da. Ikke vondt. Okay. Se, den ble clean da. Ja, slutt nå. Ja, men den ble det. Ja, men den ble faktisk... Du vet jo, må jeg faktisk søke her altså. Ja, men altså, det der er ikke lett på fingeren, ass. Det er dritt ut. Nei, men det er... Ja, sparte det til etterpå. Den ble litt større enn andre, men den gjør ingenting. Nei! Den ble... Å, søren så fine! Skjei. Skjei da. Hæ? Nei, det ble nice, ass. Er det ferdig? Vi tar vask skikkelig da, ta sånn skikkelig knikk. Jeg er fornøyd. Jeg følte jeg holdt på nedi der også. Ja, ja. Det ser bra ut, ass. Det ser som det var dypt nå. I verste tilfelle så må dere tilbake enn å ta på oppi. Jeg er redd for at hvis jeg stikker på nytt, at du går utenfor, liksom. Ja, det er det. Du er fornøyd nå, ikke sant? Jeg er mer redd for å faktisk... Hvorfor ble det? De ble jo symmetriske også, liksom. Nei. Jo, men fingeren min går jo sånn. Nei, men da er vi done, da. Jeg er happy. Det er samme krem, da. Ja, samme krem. Hva er raskere enn deg, Frank? Ja, vet du. Litt for raskere. Ble det ikke noe det er fint? Hanske nok. Til med måten hun smører på, så det er... Nå har de gjort det to ganger. Ben der også. Ok, nå skal jeg vise hva jeg har tatt. Fordi dere har kanskje sett det, men dere har ikke sett de ferdige resultatene jeg har vasket.
smørt og holdt på. Rett i sola. Her er den første vi tok, som egentlig jeg bestemte meg for i går. Men jeg har jo tenkt på den sykt lenge, og jeg synes bare den er helt kaos å se på. En gjeng nakne menn og damer som danser rundt i en ring. Og den heter The Dance, det er faktisk et navn på den. Den ser sånn ut. Vet ikke, jeg bare synes den var sykt fet. Jeg er glad jeg ikke tok den større, for da hadde det gått litt skjeis, tror jeg. Nombro dos. Altså, halloi. Dette er jo, altså... Dette er jo favoritten. Eller, nei, vent litt. Begge er veldig fine, men jeg liker den her, for den er liksom så clean, og jeg liker plasseringen så godt at jeg har den her også, på en måte. Og så har jeg jo masse plass til å legge på flere, hvis jeg vil ha flere plasseringer nå her. Så den her har jeg ikke sett noen ha tatovert. Så ikke her. Ikke ha meg til meg. Der kommer jeg igjen, og... Så har jeg bestemt meg for å sove her. Jo, må jeg vise tatoveringen som jeg tatoverte på Katrin! Are you ready? Show it. Det er jo litt av skjermen at den er litt skjev, på en måte. Så... Ja, tusen takk! Det er en på time. Så, vi må jo si tusen takk til vi. Si tusen takk til Frank, Inkby, Frank på Instagram. Han er... Takk! Ja, flink, kul, morsom, søt og kjekk, alt. Hyggelig. Hyggelig. Han har tatovert meg litt over et år. Jeg tror første gang jeg tatoverte meg hos han var den. Og så hvite armen min, den. Og så har han tatovert den, disse fingrene, den jeg har på låret, og de to nye nå. Så, tusen takk, Frank. Du er en... I hvert fall, I'm not done. Not fucking done. Bye. Missing someone.